og ein av teimon var a svimja mittlen Jair og i heste. Det er mørkt derinde det første stykke, men så begynder I hurtigt at kunne se lys. Det, der kommer til at ske, det at alle sammen bliver sat I herinde. De to pandelamper kommer I til sidst for at give lys til kameraet. Men så svømmer man ikke før det ene. Den ene med lampe svømmer forrest, okay? Dannebrog! Det var fedt. Det var rigtig fedt. Man bliver sådan næsten båret af strømmen I det første lange stykke. Så man ligger egentlig bare kigger op, og det helt vildt flot. Rigtig lækkert. Kom herovre. Jeg kan se nu. Og så der, og jeg fucked. Jeg så det ikke. Nå, der er ikke slag, men jeg kunne ud. Så må du jo da svømme, jeg lækker med, jeg håber på jer. Og I fragrønnsen ikke Simon Anholt til utenrikesrøyet, sier han at vi tar jeg lekkert den dag hvor farger kunne bli over ferdefølge, og at jeg det ser stakt. TV Eion Berg tidsi fotlen Olvara, og han jo sammen med Kåsholm stående og fela, som skal få ferdefølge hendet av veien. Atlanten at bruka først og nåtturna sammen med nøkken som oppe I tøyene. Det som vi rettet på med selv I måte, det ganske fyrtøkken. Det skal kalla ervervsturisme, så til tannvegen, vi færre. Det første det at fyrtøkker har en tiltøkning I utenfor og det neste det at Førjaland utrolig godt, det et fantastisk sted til akkurat disse aktivitetene som vi kunne bjøve. Og det sikkert vi, det kan rytte. Eion Berg kommer ur at gjøre det løtt nå, og han tror ikke at jeg at gjøre en reklamefilm om hva for tiltak at han ikke har fel av givet av Bjørn. Vi løyere fra Kåsholm og kommer til å følge sammen med fotografen. Vi har et lille smule travlt, fordi vinden bør kraftig og kraftig, og til middag det rigtig slemt. Så vi har kun halvanden time nu, så det lige sådan holdt sammen og komme afsted. Og ved Sjoldbåtenen i Følgen I Danmark skulle det røgne 20 imensker af Bjørn Gær. I dag bruger den ikke mindre, for jeg har marsnere før det. Og vi skulle ut I heimen at avvisa hva man kan bjøre her I Følgen. Det svært som kjærestande, så tog jeg det øyelig viktig til åkken. Vi har finnet et filmsli opphengt av vi, et størst filmsli, og det skal alt køyre. Og det skal avgreies nu. Kvakkvult. Så fornøyelse. Her da, ja. Det ikke stort for takk mange gjør. Nei, jeg har prøvd å lære for hva er det? Men jeg tenker at det rolig kittler sin debusjon der oppe, så spør det vel. Skal man være vennom vi at rappella hvis man skal gjøre det inn? Ja, skal vi prøve det her og tre fyr, så gikk det. Teknikken er sammen. Så lykke til at du tårer stålet på et helt tid. Så kjørte jeg så kjørte det.